Det er i disse dager knyttet stor spenning til om hvem, eller om noen, kommer til å ville bygge ut det store havvindprosjektet Sørlige Nordsjø 2, nær havgrensen til Danmark. Norge skal om kort tid etter planen avholde sin aller første ordinære havvindauksjon, der flere aktører har kvalifisert seg, men hvor mange som blir med til siste slutt er ennå usikkert, for det er store kostnader knyttet til havvind om dagen, som følge av inflasjon selvsagt, høy rente, men også lang leveringstid. Og det gjør prosjektet mindre lønnsomt, til tross for en statlig garanti på opptil 23 milliarder kroner. Og dere Høyre mener at regjeringen derfor må tenke større, Mathilde Tybring-Gjedde, i Stortingets energi- og miljøkomité. Hvordan da? Det blir jo ikke noe billigere av den grunn. Nei, altså, vi er jo bekymret for at risikoen blir så stor, og at kostnadene er så store, at det er få eller ingen som vil by. Og det skyldes jo kostnadsøkninger, men det skyldes også utbyggingsløsningen som regjeringen har valgt. Så regjeringen har valgt en utbyggingsløsning som gjør at det som skulle være det billigste havvindprosjektet, nå blir veldig dyrt, krever enorme subsidier. Blant annet fordi man kun skal bygge med en kabel inn til Norge. Og dette er et område, Sørlige Nordsjø 2, som er 200 kilometer fra fastlandet. Så hele meningen med dette området var at det skulle kobles på flere land. Og hvis man hadde valgt en slik løsning, som Høyre har foreslått, så ville man kunne bygget ut tre ganger så mye kraft, og man kunne attpåtil fått inntekter i utbyggingen. Og så er det klart at vi skal se fremover, og jeg håper jo virkelig at noen nå byr, nå som regjeringen har valgt denne løsningen. Vi har ikke tid til at denne havvindsatsingen skal utsettes nok en gang under denne regjeringen. Men det er klart, jeg er bekymret for at det kan være regjeringen må gå tilbake til tegnebrettet, kanskje heller velge å lyse ut hele arealet, og så velge da en hybridløsning hvor man også har kraft til Europa. Mm. Energiminister Terje Aasland fra Arbeiderpartiet, du skal få kommentere det Tybring-Gjedde sa også, men bare helt først, hvor overbevist er du om viljen i næringen til å kaste seg inn i dette prosjektet? Jeg tror veldig mange av de aktørene som har blitt prekvalifisert nå for å delta i auksjonen på Sørlige Nordsjø 2, ønsker å være med fra starten når det gjelder havvindsatsingen på norsk sokkel. Så jeg tror at det blir en auksjon, og jeg tror at utbyggingen kan foregå på en veldig fin måte utifra de kriteriene som er satt i prekvalifiseringen, og at det er sterke aktører som ønsker å bygge ut. Men særlig lønnsomt kan det jo da ikke bli på lang tid, eller altså det var forstått aldri meningen i og med at dere går inn med en garanti på mange milliarder, men ved å ikke knytte seg til kontinentet som Tybring-Gjedde peker på, gjør det ikke det da også enda mindre lønnsomt? Det er en krevende økonomisk situasjon for de som ønsker å bygge ut havvind rundt omkring i hele verden, og det ser vi i USA, vi ser det i Europa, og det er også krevende på norsk sokkel, men vi har justert støttebeløpet og bidraget som skal gå til utbyggingen av Sørlige Nordsjø til 23 milliarder kroner som en absolutt pakke, og det tror jeg det er mulig å bygge ut for, og det mener jeg er et riktig prosjekt. Det som Tybring-Gjedde tar til orde for, om at den kan få inntekter hvis den hadde lagt større areal til grunn, og en hybridløsning, det er jo en fantasiløsning som ingen tror på. Det er jo ingen virkelighet, det som Høyre foreslår, og det synes jeg er synd. De mangler en tydelig plan for hvordan de vil, skal vi si, sette Norge på kartet når det gjelder havvindsatsing, og vi trenger å gjøre det tydelig, vi trenger å stå ved det vi har sagt, skape forutsigbarhet for leverandørindustrien, ikke minst, og derfor er det også synd at Høyre ikke var med på den løsningen som nå ligger på bordet, når Stortinget behandlet denne saken, men da feiget de ut, fordi de ønsket ikke å bidra til at havvind kunne starte så raskt som det vi nå faktisk... Ja, la oss hoppe over historikken først, Tybring-Gjedde, men gå til poenget da. Ja, dette var vågale påstander. Vi hadde høyere ambisjoner enn regjeringen, og derfor så ble vi ikke med på deres utbyggingsmodell. Og jeg vil jo minne Aasland på at til og med Arbeiderpartiet var jo egentlig for Høyres løsning med hybridkabler, men ble da overkjørt av Senterpartiet intern, som ikke ønsket kraftutveksling fra havvindplattformen. Og så er det ikke riktig at dette er en fantasiløsning. Altså, vi må se litt utenfor Norges grenser. Danmark og Tyskland har inngått et samarbeid om å lage energiøyer utenfor Danmark med hybridløsning. Storbritannia og Nederland har planer med hybridkabler. Nederland, Storbritannia, Belgia, Danmark, Tyskland planlegger å bygge ut et Nordsjønett, fordi de vet at det kan føre til mye mer kraftutbygging, og det kan bygge en europeisk og havvindindustri. Mens Aasland, fordi han
man ikke ønsker å avklare om det kommer hybridløsninger for nye prosjekt, fordi han har Senterpartiet i regjering, ender opp at Norge står utenfor. Og det taper vi på, fordi det betyr også at det er uforutsigbart for en norsk havvindindustri, og det betyr at vi står bakerst i køen i ventetiden på alt vi trenger av komponenter til havvindutbyggingen. Ja, hvorfor er det fantasi med kabel til kontinentet Åsland? Fordi at uansett om man velger en hybridkabelløsning og kobler seg på Europa, så vil det være behov for betydelige støttebeløp. Prosjektene blir ikke billigere av den grunn, de blir heller dyrere. Og så er det noen som må betale for denne kostnadsøkningen som Høyre ivrer for. Og i utgangspunktet så er det enten prosjektet, eller så er det strømkundene som må betale for det. Men så er det sånn, vi kommer til å bygge ut mye mer havvind i Sørlige Nordsjøen enn det vi har lagt opp til nå i første fase. Men det vi har lagt opp til første fase, som er på 1500 megawatt, det er kraft vi trenger til Norge for å understøtte klimagassutslippskutt, for å understøtte industrien og for å realisere det første prosjektet så raskt som mulig. Det er ikke avklart hvordan ulike ordninger knyttet til havnett kan fungere. Statnett har fått et oppdrag fra regjeringen å gå inn i dette arbeidet, og vi er en av premissleverandørene også for utvikling av havnett i Nordsjøsammenhengen. Så Statnett er godt koblet på, vi er godt koblet på, og vi samarbeider godt med de andre landene, spesielt i og rundt Nordsjøbassenget. Uansett kostnaden her, Tybring, det er svaret havvind? Altså, havvind er veldig viktig for å få mer kraft, det er veldig viktig for industriutvikling. Norge har konkurransefortrinn med vår leverandørindustri til å kunne virkelig ta markedsandeler innenfor havvindmarkedet. Selv om det er flerfoldige milliarder i subsidier. Det er klart at hvis skal vi ha 30 gigawatt havvind, som er på en måte altså mer enn norsk vannkraftsproduksjon, i 2035, så må det være lønnsomhet i bunn. Så vi tar jo en risiko at vi tror på en kostnadsreduksjon her. Men det er klart at det som Åsland her sier, mener jeg ikke stemmer. At hybridkabler kommer til å være helt nødvendig hvis man skal bygge ut også hele arealet på Sørlige Nordsjø 2. Regjeringen har jo halvert satsingen fordi det ikke vil åpne for hybridkabler. Og skal vi nå liksom se fremover, så er det klart at industrien trenger forutsigbarhet på at det kommer et areal tildelt hvert år fra 2025. Det er helt nødvendig for at de kan sette inn bestillinger og få den fysiske komponenten og infrastrukturen de må på plass. Og så må de også vite at Norge skal ha nettløsninger som gjør at vi kobler oss på det samme arbeid i Europa. Og det kan jo på en måte statsråden bare avklare. Vil det bli hybridløsning på neste fase av Sørlige Nordsjø 2? Ta det kort og slutt, Åsland. Men vi kommer til å bygge ut mer kraft i Sørlige Nordsjø enn det Høyre har lagt opp til. Og da må man ha tekniske løsninger på dette som gjør at den får anvendt krafta, og at krafta kommer til ulike aktører, at det blir hybridkabelløsninger da. Det må vi finne gode løsninger på, men det som er viktig... Men var det et ja? Ja, det er jo et ja. Hvis vi skal bygge ut et stort omfang, så må vi nødt til å ha løsninger som gjør at kraften kan bringes flere steder. Men det som er viktig for denne regjeringen, i motsetning til Høyre, det er at vi ønsker å bygge opp under det norske kraftsystemet også, sånn at vi kan, skal vi si, kanalisere til Norge den kraften vi trenger, sånn at ikke vi kommer med i en situasjon hvor vi får kraftunderskudd på grunn av at den har konstruert dette galt. Derfor er vi veldig trygge på det vi gjør. Først en, bygge ut Sørlige Nordsjø 2 med det løsningen vi har gjort nå. Det er helt riktig, viktig for å komme i gang. Sikre leverandørene som ønsker å konkurrere her, og levere også utstyr og materiell til dette prosjektet, at vi kommer tidlig i gang, så utvikler vi dette. Jeg har sagt veldig tydelig hele veien at vi skal ha en større utlysning i 2025, nettopp for å understøtte punkt 1, muligheten for industrialisering. Ok, vi kan ikke ta hele det lange resonemanget, jeg må sette strekk, men det er i hvert fall spennende å se hvilke aktører som eventuelt er igjen når det er klart for aksjon. Takk til energiminister, som heter Terje Åsland fra Arbeiderpartiet, Mathilde Tybring-Gjedde, stortingsrepresentant fra Høyre, fra energi- og miljøkomiteen på Stortinget.